Hallo folkens, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. Han har idret meg fra min telefon. Han sitter der, han sitter der. Vi skal på kino i Frekstad. Så vi skal ture dit, akkurat nå sitter vi på Subway i Serp. Og vi skal stikke videre til Fredrikstad, og snart halv cirka, cirka hvor mye er klokka? Jeg tror det er drøm 10 minutter til bussen vår. Klokka 9, 10-20 minutter. Og når er den ferdig? Så, vet ikke. Når den er ferdig, så er den ferdig. Kanskje 11 eller jeg vet ikke. 11, så halv, vi er på vei til... Halv 11. Nei, vi er ikke på vei til noe sted. Vi skal til Fredrikstad, som jeg sa. Så vi snakker sikkert bussen eller noe. Jeg vet denne vloggen blir litt sen, men overleva. Please. Hva? Så nå er vi på vei til Fredrikstad, folkens. Vi sitter da på bussen. Til Fraksa med The Crew. Så vi har begynt å være til Fredrikstad. Yeah! Så skal sikkert en tur på Mekkeren i Fredrikstad nå. Kinnen er klokka 9. Klokka er halv 8 drøyt. Så vi er nå på vei til Fredrikstad. Ok, så den tar vi på nytt. Vi er nå på bunnpris. Vi skal kjøpe noen snacks til kinoen. Det var det. Ok. Det var det. Åkne folkens. Så vi skal nå kjøpe noen snacks. Hva skjer? Før vi går opp kinoen, vi har vært oppe og kjøpt billett som en så i stad. Vi skal nå kjøpe noen Freya påskeegg. Jeg skal se på kinoen. Jeg skal se på kinoen. Nå. Hæ? Jeg går og betaler. Brother ja. Jeg vet ikke hva jeg skal, jeg. Drikke her der i hvert fall. Jeg skal ikke drikke her, jeg. Skal du kjøpe noe? Jeg skal kjøpe literskola der oppe. Jeg vet ikke, jeg skal kjøpe noen snacks her da. Bra, Sebastian. Var det så etter? Bra, Sebastian. Se hva du gjorde. Så er ung gutten alt av seg. Ikke kall meg ung gutten. Jeg mente, jeg skulle til å si, det er jo ung gutten som plukker opp noe eldst av oss. Men vi snakkes. Ok, folkens, så det ble ikke noe film på oss, fordi det var noe feil med prosjektet og greia. Så det ble ikke noe film på oss. Men vi står nå i Fredrikstad, vi venter på oss. Jeg håper ikke gjør det fort når jeg faller, for jeg vanligvis, jeg vet hvordan jeg skal falle. Hopper deg, ja. Så ja, nå skal Sebastian gjøre plank, han skal miste popcorn i gata. Så det kan bli hippie. Jeg vet mye om hva jeg skal gjøre. Det kan bli hippie. Så skal jeg snubble i det. Det kan bli hippie. Det her kan bli gøy, så vent se. Yes, folkens. Så det ble ikke noe plank. Vi sitter nå på bussen på vei hjem fra Fredrikstad til Sjarsborg. Sitter der. I møtten, alt oppi. Vi sitter helt foran, så vi har et vegg helt foran oss. Og vi sitter på vei hjem. Ståle skal sove hos meg i natt. Bro, skulle innom meg kunne jeg tatt med tabasco. Det er synd. Så, ja. Kanskje kjøpe noe challenge-greie? Ja, kanskje. Vi skal inn i butikken. Vi må gå fra Serp og hjem til meg. Mest sannsynlig, tror jeg. Og jeg har ikke strøm på tell, eller jeg har strøm med 5-3 på det. Så rik. Fordi han der jøken der borte, han tør, ikke han bak seg der, men han jøken. Han jøken der, ja. Der, ja. Han tørte ikke å ta planken, så Ståle brukte opp all strømmen. Ja, men jeg sa jeg ikke tørte. Jeg hadde ikke tenkt å gjøre det, jeg er ikke så tett, jeg. Så vi sitter her. Chilleren. Venteren Max på å komme igjen. Chilleren Max, det er med deg. Så nå sitter vi på bussen, det er ganske mange her. Og så subscribe på meg. Jeg håper du kan legge en link i beskrivelsen. Skal jeg prøve å huske på det? Ok. Prøve? Jeg glemmer ganske ofte det. Nei, jeg får det til å huske på det. Men vi snakkes i Serp. Yes, nå er vi i Serp, folkens. Vi må gå fra bussterminalen og hjem til meg. Jeg og Ståle skal hjem til meg, Daniel skal hjem til seg, og Serp skal hjem til seg. Så... Og hvis jeg kommer forbi deg, jeg skal ikke bli spekket. Jeg er nå i byen. Det er mye trafikk i byen nå. Her. Daniel, boy! Ja, det er lov. Så, ja. Jeg kan gi deg til og med... Hey, skal jeg droppe BH'en? Hva er det? Er du klasse med seg? Nei! Er dere klare? Klar. Ferdig. Gå! Vi gjemmer oss, gjemmer oss, gjemmer oss! Så... Serp City. Yeah! Wow!
Vi ser snart da. Sånn. Kom igjen da. 1, 2, 3. Sarsborg! Fuck yeah, bitches. Så vi rusler ut til byen og bare har det gøy da. Barthor! Barthor vlogs på YouTube! Yeah! Sjekk han ut, han er dritkul! Nei, vi kan sjekke ut han i stedet. Ikke han. Da, nå trodde jeg de faktisk skulle gjøre det. Hadde gjort sånn, da gikk jeg klapp på skulderen. Dere, se på meg! Vi får se han! Ååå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 å Oh! Oh! Følte jeg meg full når jeg ropte deg? Jeg løp rett over veien da, Sebbe! Husk å rope Sarsborg! Oi, noen tykker på det. Se, han tørte ikke å løpe over veien. Det her er det verste krysset i hele Serp. Nei, det er sant. Det er sant, ass. Det er så jævlig kjenne. Litt grann den nede krysløpet også. Den er mye bedre. Dette er det verste. Vi kan ikke rope når du står så gammel kelle. Samme det, vel? Skal vi være jolo? Hva er det? Oi! Å, herregud! Hallo, liksom! Var det lang? Å, det lyset der var sterkt. Se! Oi! Det var idioten bak meg der. Skru den av. Nei, den skru den av, jeg skulle vise det. Faen, det var kjernelys, det er luks, her. Det er blind nå. Jeg er blind. Det er kaldt, ass. Fy faen, er det minusgrad? Jeg tror det er minus to, her. Ja, fedt, nå blir det grønt. Klapp, klapp. Nei, ikke du trykker seg på seg. Nei, nei, det blir ikke grønt. Kalt, ass. Men for helvete. Helsehuset i Sarsborg. Bak der ligger også legevakta nå, forresten. Der er snuten! Shit, hvor er det gutta? Der er snuten. Se om du tør, da. Åh, åh, parkour! Åh! Worldstar! Åh, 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 åh! Åh, Spider-Man, eller? Amazing Spider-Man 3DX! Åh, fy faen! Åh, fy faen! Åh, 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 åh! Yes, folkens, da skal Daniel dra! Da skal Daniel dra! Da skal... Daniel! Følg ham på! Ha det bra! Ha det bra! Han er god gutt, folkens! Jeg er det! Det er han også, men... Ha det! Ha det, Daniel! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Hilser Sebastian! Da var Daniel og Sebastian borte. Nå er jeg og Ståle. Vi har kommet til Kvillaskolen. Så skal vi opp hele veien her. Og Ståle. Yes, da har vi endelig kommet hjem, folkens. Endelig. Klokka er drøyt 11:30. Sånn, egentlig skulle vi ta bussen fra Fredrikstad om drøyt 3 minutter, men vi er hjemme nå. Vi har luftet med bikkja mi, som er der. Og så vi sitter nå hjemme. Får litt strøm på telefon, og får igjen varmen, egentlig. Vi skal vel snart sette oss helt på andre rommet mitt, vel? Og finne på noe skøy. Blir challenge-video? Kanskje. Kanskje. Og vi får se... Kommer snart tilbake vi. Yes, folkens, da skal vi spise pizza og litt urge og se på litt YouTube-videoer. Skal Star komme inn, eller? Ja, han kommer godt. Så vi skal da gjøre det, kose oss litt, slappe av chillen. Så ja. Ja. Så hvis jeg klarer å skrive passord mitt på PC-en. Ole Markus er kul, 1, 2, 3. Ole Markus er kul, 1, 2, 3.